Hei, velkommen til en ny episode av The Sims 4. Vi er fortsatt på med planteutfordringer, og jeg har tatt fridag og diverse greier, så får vi se. Jeg tenker jeg skal ikke prøve å få simmene i det humøret jeg vil ha dem. Jeg skal bare gå og finne plantesimmer og satse på at de er i det humørene jeg trenger. Og så blir det litt klipping fra dem tilbake, for det kommer til å ta meget lang tid det her er. Så jeg skal bli ferdig i denne episoden. Jeg må bare... For alt jeg vet, så tar det år og dag. Så det neste dere ser er mest sannsynlig at jeg har funnet en plantesim. Men det humøret jeg trenger. Og jeg har funnet en ukomfortabel sim. Vent, stopp. Vi skal be om magisk bønne før han endrer humør. Jeg skal ha en bønne fra deg. Please, gi meg en ukomfortabel bønne. Please. Fikk. Han er flørtet. Da får han flørtet bønne, mest sannsynlig. Han bytter humør mens jeg driver på. Så jeg fikk en flørtet bønne i stedet. Så kan vi få han til å bli ukomfortabel igjen? Eller skal han fortsette å være flørtet nå, liksom? Dyp samtale. Han er fortsatt flørtet. Vi har fått en flørtet bønne. Det har vi. Men jeg hadde håpet på at vi skulle få den ukomfortable, men det får den bare være. Så det neste dere ser er at jeg finner en ny grønn sim med rett humør. Som er ukomfortabel eller trist. Det var det det var. Han er anspent, men det er vel ikke det jeg skal ha. Så han flørtet. Skal alle... Er alle plutselig flørtet, liksom? Han er sint, det er jeg sikker på. Prøv å ro han ned. Det kommer jo to teller. Skal vi se om at vi klarer å satse på at humøret til noen av de er sånn som vi skal ha det. Smigre. Vi må bare få samlet alle de, for noen må jo være i de rette humørene. Der kommer en tell. Spør om dagen hans. Han er sint, og sint bønner det har vi. Vi trenger andre typer bønner. Det ble plutselig veldig masse greier her. Vi må snakke med han. Hvordan humør er han her i? Rop på han. Han er leken. Oh my god. Spør om bønne. Spør om en bønne fra han. Vi har sikkert lekenbønnen. Jeg tror faktisk vi har den. Jeg tror vi har den. Ja, vi hadde den fra før. Æsj. Æsj, vi mangler to. Ukomfortabel og trist. Hvordan skal jeg få de trist og ukomfortabel? Det er liksom... Jeg leste om det, for at en sim skal være trist, så må noen nær de dø eller noe sånt, liksom. Da blir de trist. Men jeg kan ikke kontrollere livene deres. Så min sim er ukomfortabel, men jeg finner ingen ukomfortable sånne jævla. Det er jo litt irriterende, så. Jeg har suttet ganske lenge nå og prøvd å finne alle de her. Men det blir ikke like lang tid for dere, for jeg innser at en utfordring her tar ekstremt lang tid. Så jeg bare sitter og venter og venter og venter og venter. Nå har jeg satt og spillet så lenge at jeg kommer ikke engang til å reagere på når jeg får de bønnene mine. Jeg kommer bare til å ta imot de sånn at vi kan putte de forbanna bønn i den forbanna rota her. Så vi kan fullføre det forbanna utfordringer fordi at jeg har satt jævlig lenge og prøvd. Jeg kommer ikke til å snakke med Simon. Jeg kommer til å gå bort til de og spørre om å få en bønne. Og så kommer jeg til å få mange av de allerede har. Men hvis jeg plutselig får 6 av 6, så er vi tilbake her, hvor jeg planter resten i det forbanna treet. Det jeg måtte gjøre for å få den jævla triste bønnen, var å drepe et menneske. Altså, jeg måtte styre en annen familie, drepe det ene mennesket. Så at jeg kunne få med meg en sånn grønn jævel bort til der hun kjæringa døde. Så de kunne stå og være trist over henne. Så jeg måtte få han grønne plantesimfyren her til å bli trist over at jeg
Hun har drept et menneske. Så jeg har i hvert fall fått alle bønner på et insane vis. Et menneske måtte dø for at jeg skulle gjøre det her. Så nå kan vi dra hjem og skal plante resten av bønnene. Før vi plantet treet, så må vi bare si rest in peace Bella Goth, for det var hun som måtte dø. Hun måtte dø for at jeg skulle få gjort det her. May you rest in peace. Men vi skal plante bønner nå, så nok om hun. Nå har vi har jeg gjort det utfordringen, og jeg synes det tok unødvendig lang tid. Jeg har satt, Gud han vet hvor lenge jeg drev på med det nå. Hvordan bønner den siste? Trist magisk bønner, ja. Så hva jeg gjør nå? Vann. Skal vi vattne det der? Jeg lurer på hvor lang tid det tar før jeg får et tre ut av det. Hvordan tenker du det året i dag? Ok. Dude, du har et svært tre ut for huset ditt. Tre er jo større enn huset ditt. Du kan jo bare flytte inn der. Holy lord. Hva er det vi kan gjøre her? Utforske det mystiske og magiske bønneportaltreet. Hva skjer hvis vi går inn der, egentlig? Jeg har et myggstekk på fingeren, så det klør som faen. Gå inn i treet nå, så vi finner ut, får vi endelig finne ut hva det her er for noe. De egne bønnen driver å lyse opp. Forsvant han inni der nå? Han driver å utforske det. Skal vi spole litt fremover, kanskje? Han var trist. Hva er det som skjer? Skal han være der inne lenge? Han kommer vel ut som en grønn forbannet mann, jo. Nei, han kommer ut som seg selv. Vi ser. Erik gikk inn i portalen og forventet mørke, men ble i stedet hilset velkommen av en vakker eng i solskinn full av blomster. Det sto et tre på den ene siden som glødet og hadde frukt. Erik plukket en frukt fra treet og merket umiddelbart at landskapet forsvant i mørke. Før han visste ordet av det, var han ute av treportalen igjen med et eller annet i lomma, så han har et eller annet her. Hva er det? Spis plantesimnes forbudende frukt. Hva som skjer med han nå? Ok, han må vel bli ferdig på do først. Han spiste den på da, sier jeg. Det er riktig. Oh my god! Åh, han ble en plantesim! Har Erik spist forbuden frukt? Ok, ingen grunn til panikk, det går bra. Det gjelder bare å prøve å oppføre seg naturlig. Nei, altså bokstavlig talt, naturlig. Som en plante. Ok, så han skal oppføre seg som en plante. Gi simmen masse vann og sende ham ut i solen. Så kommer han til å blomstre og fotosyntetisere. Og dette vil fylle opp sultmåleren. Husk at som plantesim trenger han ikke å spise vanlig mat. Heldigvis betyr dette også at han ikke trenger å gå på do heller. Nice! Ja, ja. Så han må drekke masse vann, altså. Og være ute i sola. Vi har fått... Han Erik har blitt grønn! Han ble en plantesim, og vi har et humongous fuckings tre i hagen. What? Liksom hvis jeg vil drekke vann, ta vann. Jeg har aldri faktisk fått en sim til å drekke vann før. Jeg har liksom ikke hatt behov for at de skal gå og ta seg et glass vann. Men han er faktisk blitt grønn. Ja, ja. Må jeg ut her da for at han skal få sulten opp. Oh my god! What? Det vokste blad på nevnet av armene hans. Hva er det som skjer? Ok, så lenge han står ute så går, så blir han mett. What the actual fuck? Hvor lenge skal han være sånn her?
Det var ok, det smakte fint. Ok. Han skal være sånn i 5 dager! Holy lord! Ja, ja, han matcher jo frosken nå, da. Ja, ja. Og så vekst det en blad på han. Det er bare ekkelt. Hva er det jeg har fått han er med på nå? What? Han kan, han må jo stå ute. Han kan ikke sitte inne og se på TV. Stakkars, vi skal bo ute nå, liksom. Skal vi se. Se på skyene. Han får bare legge seg. Se på skyene, da. Men vekst det... Dette er jo crazy. Dette er jo crazy. Han får den bare ligge der ute og sole seg. Og se på skyene. Men det kan godt hende denne episoden ble litt kort. Jeg vet ikke, for det blir veldig mye klipping og sånn etterpå. Så jeg vet faktisk ikke hvor kort eller lang denne episoden er. Men uansett, dere må gjerne abonnere på kanalen min. Vi skal på jobb med han her i neste episode. Og han kommer til å være grønn. Han kommer til å være en grønn plantesimlege i 5 dager. Så de 5 neste arbeidsdagene mest sannsynlig er han sånn. Jesus. Men ja, gjerne abonner på kanalen. Og så snakkes vi neste gang. Ha det bra.